It's a pleasure to introduce to you all. Dun, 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 dun. Hei folkens, og hjertelig velkommen til en splitter ny video her på min kanal. Og I dag det ikke en hvilken som helst video. Nei, velkommen til mitt kjøkken. Jeg skal for første gang gjøre et ordentlig gameplay på kanalen. Og det ingen andre ringere enn Just Dance 2020. Som jeg, altså dere skal få se meg danse da, for å si det sånn. Men jeg skal sef ikke gjøre det her alene, men jeg skal ha med meg Brrrr. Spillet nå ute på PlayStation 4, Nintendo Switch, Xbox One, Nintendo Wii og Google Stadia. Det bare å sette I gang, men for å se om dette her verdt å nedlaste, så skal vi prøve det ut for dere. Jeg gleder meg masse, masse. Få dratt med meg, beste folk. Ok, dere klare? Vi klare. Yes. Ok, let's go! Jeg crazy. Ja. Hvem dere? Jesse. Oi, jeg Frankie. Ok, crazy. God post på deg. Backstreet's back, alright. Oi. Hvor mange poeng du får, liksom? Hvorfor bare OK? Jeg jo kjempeflikk! Gud, nei! Yeah! Oh, yeah! Yeah! Rock your body now! Everybody! Oh, my God! Her det! What? Oh, skal vi danse next month? Oh, herre Jesus! Jeg var litt kulere enn som skjedde. Happy fikk krona. Hæ, jeg? Hæ? Happy! Jeg gjorde jo ingenting. Hvordan klarte jeg dette? Hvordan klarte jeg å vinne? Jeg kom nederst, hva det for noe? Det en gavemaskin her. Oi! At du kan åpne gav. Oi, oi, oi! Oi, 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 oi! Oi, jeg helt sikkert! Jeg danser på poeng! Det siden av den. Å, herregud, min børs! Skal du danse den? Jeg kommer til å miste den filmen. What? Ok, har vi lært oss den dansen her nå da? Absolutt. Kom igjen, pakker seg nå! Helt å slå svært da. Ja, ja. Jesse, superstar.